kjempebra gjennomført. Det var en tøff intervalløkt i dag på 8 drag av 2 minutter med kun 30 sekunders pause. Alle klarte å holde hele veien, mer eller mindre å holde ut på alle 8 dragene. Det er kjempebra, det er tøft. Styrkeøkten var også veldig tøff på mage. Kanskje noen som syntes at det ble litt for mye på mage og veldig kontinuerlig på mage, men det var litt av hensikten. Sa kanskje ikke det i begynnelsen. Morten, det var synd at du fikk en liten strekk i kneet. Det går så bra, jeg fikser det i morgen, ja. Kutta den på basen. Det var veldig gøy å ha med Kristin og Line. Jeg synes dere jobbet utrolig bra. Og kommer du kjempebra gjennom økten. Det var en tøff start til å være første gang. Jeg tror det var Line som sa til Einar her, sa at Einar, jeg tror jeg må spy. Det blir bare verre, altså. Ikke på meg, sa jeg. Da sa Einar, ja, men du har ikke gjort det enda, sa han. Så det er kjempebra. Jeg så ingen slutt rundt her. Så det var, jeg prøvde å følge med på alle. Noen som var litt tunge innimellom, men alle jobba kontinuerlig. Da er jeg som skal følge opp tettest, da er jeg fornøyd. Kjempebra. På torsdag er det helgedag, så nå er det en god mulighet til å restituere seg, slappe av, hente seg inn, og kline til deg på tirsdag etter helgen. Vi går ned på knærne og avslutter med et tradisjonelt NMT-brøl.